Vokt eder for de falske profeter, et advarselskrift mot mormonerne. I 1855 så gav bergenspresten Sven Valnum ut denne vesle boka med den alarmerende titelen. Den første mormonmisjonæren hadde kommet til Bergen i vinteren 1852, noen få måneder. Men nå, høsten 1855, så var de tilbake igjen. Misjonærene de var veldig pågående, og de var sterkt kritiske til statskirken. De hadde et supplerende åpenbaringsdokument i form av Mormons bok, og de hadde en levende profet som kom med åpenbaringer. Valnum han kaller dem for mørkets utsendinger i denne boka. De var glupende ulver forkledd i fårekle, skrev han. Og han framstilte det amerikanske kirkesamfunnet som et religiøst bedrageri. Og Valnum han frykta at det han kalte for lettruende og ignorante offer skulle bli mormoner. Og det var det han prøvde å advare mot i denne vesle boka her. Boka den kom ut i et stort opplag. Den skulle ikke bare selges billig, men den ble også lagt ut i nesten alle hus i Bergen, særlig i arbeiderklassen. Påsken 1856 så holdt Valnum et stort antimormonsk folkemøte i Pellot sal i Veiten, der som Holts hotell senere kom. Den store sal var så overfylt, refererte Bergensposten etterpå, at det enda kunne vekke engstelse, og gang og trapper var fullt besatte. Dessuten var det en tilstrømming av folk utenfor, så gaten var ganske sperret. Foredraget det vekte ifølge Valnum avsky for mormonismen blant publikum, og det skal også ha ført til truende adferd mot misjonærene. Og tidligere samme året skal det også ha blitt begått vold mot misjonærer. Og det var noe som Valnum fordømte. Men engasjementet til Valnum fikk konsekvenser. Misjonærene, Karl Dorius og Anders Pedersen, de ble sommeren 1856 dømt til bøter for ulovlig religionsutøvelse. For Høyesterett hadde nemlig 3 år før erklært mormoner som ikke-kristne, og dermed ikke beskyttet av dissenterlover fra 1845, som åpnet opp for noe religionsfrihet for kristne. Ingen av misjonærene kunne eller ville betale bota, og måtte derfor i fengsel. Religionsfrihet var altså ingen selvsagt sak, faktisk til langt inn på 1900-tallet. Og mormoner de ble først formelt godkjent, og religionsfrihet ble skrevet inn i Grunnloven i 1964.